hvordan vi vil være ut fra det, liksom, at vi har det felles utgangspunktet. Mm. Hva ditt råd til jenter som gjerne vil ha mer selvtillit? De må gjøre det de selv har lyst til. Slutt å tenke på hva andre tror at de skal gjøre. Jeg synes det viktig at jenter tårer å akseptere at de av og til kan bli upopulære. De må våge å få kjeft uten å gå hjem og grine hele natten for det. Og så må de også tåle at det kanskje ikke blir likt av absolutt alle, absolutt hele tiden. Jeg tror at jenter skal ta imot kanskje litt større utfordringer enn det de tror de kan klare.